si tusen takk til Tons & Rock som trodde på oss før det var noe som fantes som het Peacemaker. Jeg var boka hit for 3 år siden. Thank you, Tons & Rock! Vi åpner alle opp i dag der, og leste nyheter om hva som har skjedd i hovedstaden. Ikke sant? Jeg sitter her, alle som her i dag. Ingen skal få diktere hvem vi elsker, når vi elsker, hvem vi elsker mer. Og du som lever i helt land, skal vi faen meg gi en stor finger i kø! Og til de stakkars menneskene som har blitt berørt, skal vi offre 1 minutt av vår stilletid. Det 1 minutt stillhet. Det 1 klokk. From now.